I Uganda er også barn og unge veldig opptatt av klima og miljø, og ikke minst hvordan ta vare på skolen sin. Og det handler mye om å gi barn ansvar. Og det er kanskje den røde tråden som går gjennom veldig mye av det Redd Barna gjør. Da. Vi spør barn, og vi lytter til dem, og når de da kommer med forslag, så lar de dem få mulighet til å gjøre de tingene. Satte opp resirkulerings, ulike bøtter, satte opp søppelbøtter der. Så får de ansvar, og så vokser de på det, fordi at «Åh, dette har vi greid». Så får man vise det fram til foreldre, til lærere, til andre barn. Så ser andre barn at «Oi, vi kan jo gjøre noe, jo». Sånn, og det er liksom hele den, vi bruker å kalle det som endringsteorien da, i Redd Barna, at vi har veldig tro på å gi barn muligheter til å ta ansvar, selv om du er ganske liten.